Velkommen til Excello sin julekalender, og i dag har det blitt 20. desember. Hva kan de som ser på velge mellom i dag, Beate? I dag så skal vi snakke litt om at du kan velge mellom å snakke veldig generelt, eller mer detaljert. Ja. Når kan det være relevant og smart? Ja, ikke sant? Og det handler om mer enn bare snakke. Vi kan jo ta utgangspunkt i for eksempel ønskelisten til jul, da. Er den veldig detaljert, eller er det mer generell sånn type «Jeg ønsker meg fred på jord og snille barn»? Ja, det kan jo være mer detaljert, som for eksempel klær. Men da kommer jo spørsmålet hva slags klær. Ikke sant? Så hvis du ønsker deg en rosa sokk, da var det smart å skrive rosa sokk. Ja, ikke sant. Annet eksempel er jo for eksempel hvis du vil ha god stemning, da. Sikre mest mulig enighet, forståelse for eksempel, så kan det være smart å snakke veldig generelt. For det er mye enklere å være enig i det generelle enn det detaljerte. Tilbake til at de aller fleste kan være enige om at det skulle være fint med fred på jord. Og det er kanskje først når vi begynner å diskutere hvordan dette her skal skje, at folk blir uenige, muligens. Ja. Politiske forskjeller kommer frem og sånn. Så nærmer vi oss nå julaften og julemiddager. Folk skal kanskje handle mat. Så for eksempel hvis en skriver handleliste, da, og den andre handler, og har skrevet for eksempel middagsmat, pålegg, frukt og grønnsaker. Ja, da spørs det jo hva som handler i handlekurven. Kan være smart å være veldig spesifikk. Ja, ikke sant. Ja. Er det viktig at det kommer julesylte i hus og clementiner? Kanskje det er like greit å sette det på handlelisten? Og hvor mange kilo trenger vi egentlig, og så videre. Ja. Så det er dagens tips. Ja. Du kan velge hvor generelt du vil være, og hvor detaljert. Riktig god jul!